Femte testen handler om volum. Hvilke volumenheter er vanlig når du baker, teskje, kopp, spiseskje? Hvorfor er det så viktig at man måler helt riktig når man lager medisiner? Det er fordi folk kan bli forgiftet hvis man måler feil. Det er stoffer oppi der som er veldig sterke og som kan forgifte hvis de blir inntatt i kroppen i for store mengder. Hvilken formel for volym er riktig? Det er jo prisme her. Eska som vi ganger lengden med bredden og høyden. Lengde gange bredde gange høyde. L gange B gange H. Når du måler med en målesylinder skal du se inn fra siden og måle av øverst i væskebuen. Det er galt, du skal måle av nederst i væskebuen. Så hvis du har vann oppi den der, så vil du få at det ser sånn ut fra siden. Du ser helt rett fra siden inn mot der vannet står. Så får du en bue. Du skal måle av nederst i den buen. Hvor mange milliliter er det i en liter? Det er 1000. Hvor mange kubikkcentimeter er det i 8 desiliter? En kubikkcentimeter er det samme som en milliliter. Og 8 desiliter det er på en måte 0,8 liter, så det vil være 800 i 8 desiliter. 800 milliliter, 800 centimeter i 3 kubikkcentimeter. Hva er volumet til denne esken? Da ganger vi lengde, ganger bredde, ganger høyde. Og det kan du bruke kalkulator til, sant? Så lengden var 12. Ganger bredden som er 4. Ganger høyden som er 3. Da får vi 144. Kombiner riktig antall liter med riktig metrisk volum. En desimeter i tredje er det samme som en liter. En centimeter i tredje er det samme som en milliliter, eller 0,001 liter. Og da er det greit med de siste. 10 centimeter i tredje er 0,01 liter. Og en meter i tredje er 1000 liter. 10 ganger 10 ganger 10 decimeter, så 10 ganger 10 ganger 10, det blir 1000. En meter i tredje inneholder 1000 liter. Hvilke av disse målenhetene for volum brukes mest i dagliglivet? Milliliter, desiliter, liter. De som brukes mest i dagliglivet. Dette brukes i matematikk og senere også i hvis vi skal fortsette med natur. Hvordan kan man finne ut volumet til en liten stein? Når steinen er liten nok, så kan du fylle litt vann i en målesylinder, la oss si 40 milliliter, og så senke steinen ned. Og det volumet steinen har, det er så mye volumet stiger i målesylinderen. Og da gikk det også bra.